Å begynne i barnehagen, det den første store overgangen i barns liv. Alle overganger de krevende fordi at de handler om å finne seg til rette i et nytt miljø og fylle en ny rolle og etablere nye relasjoner. Men overganger de kan også gi nye muligheter for vekst og utvikling. Når små barn skal begynne i barnehagen, så det viktig at dette blir en positiv erfaring for barnet. Og her spiller dere foreldre en veldig viktig rolle. Jeg har i flere år vært med i prosjektet Liten og ny i barnehagen, som har hatt som mål å utvikle en god tilvenningsmodell for de yngste barnehagebarna i Trondheim. I det innlegget her så vil jeg dele noen erfaringer fra dette arbeidet. Mange barnehager de inviterer nå foreldre og barn til faste besøk i tida før selve oppstarten. Dette en god måte å starte tilvenninga på, fordi at barnet da gradvis blir kjent med barnehagen sammen med dere foreldre. Så lenge dere i barnehagen, så vil barnet føle seg trygg og kan utforske det nye miljøet i sitt eget tempo, og uten på å kjenne på utrygghet. Dere foreldre vil også få anledning til å bli kjent med barnehagen og ansatte, og ikke minst så vil dere få anledning til å møte andre barn og foreldre i samme situasjon. Hvis det nå sånn at den barnehagen dere skal begynne i ikke inviterer til besøk, så går det an selv å ta kontakt og høre om dere får lov til å stikke innom for å hilse på. Jeg oppfordrer også til at dere jevnlig tar med barnet i barnehagen utenom åpningstida, sånn at barnet kan vende seg til å bruke uteområdet og se barnehagen. Kanskje møter dere også der på andre foreldre og barn som skal begynne sammen med dere. For små barn så det krevende å separeres fra foreldrene sine. Dette handler om biologiske reaksjoner der hjernen settes i en form for alarmberedskap. Før barna begynner i barnehagen, så det derfor en god idé å la noen som kjenner barnet, for eksempel besteforeldre eller tante eller onkel, være barnepassere i korte stunder, sånn at barna lærer seg at det ikke så farlig at dere sier ha det og går, for dere kommer jo tilbake. Sånn trening kan være til hjelp for barnet, når dere for første gang skal gå fra han eller hun i barnehagen. I Liten og ny-prosjektet så har vi god erfaring med at foreldre sammen med barnet sitt minst 5 dager ved oppstart. Både foreldre og barn opplever at dette gir en god og rolig ramme for de små barna sin tilvenning. Hvis barnehagen deres kun tilbyr 3 tilvenningsdager, for det en del barnehager som gjør, så kan dere ta kontakt på forhånd for å drøfte muligheten til å få lov til å være der i 5 dager. Under tilvenningsdagene så har foreldre en svært viktig rolle som brobyggere mellom hjem og barnehage for eget barn. De første dagene så det bare dere som foreldre som kan fungere som det vi kaller for en trygg base for barnet, og som barnet kan bruke som utgangspunkt for å gjøre seg kjent i barnehagen. Små barn de må føle seg trygge for å bli i stand til å utforske det som nytt. Det også bare dere barnet i første omgang kan komme tilbake til for å få trøst og støtte når noe blir litt vanskelig. Da dere den kjente, trygge havna som barnet trenger for å roe seg. I løpet av tilvenningsdagene så det viktig at denne tryggheten som barnet føler i forhold til dere foreldre, også flyttes over til barnets kontaktperson eller en annen ansatt. Når dere og barnets kontaktpersoner sammen under tilvenningsdagene, så opplever barnet at det god kontakt mellom dere voksne. Det vil gjøre det lettere for barnet også å selv etablere kontakt med den ansatte. Dere bør videre fortelle kontaktpersonen mye om eget barn, for eksempel hva barnets ulike lyder og uttrykk betyr, hva hun eller han liker å holde på med, og hvordan dere pleier å trøste barnet.
Dette vil bidra til at kontaktpersonen raskere blir kjent med barnet deres og forstår hva barnet trenger. Fra den tredje tilvenningsdagen så bør dere foreldre innta en mer og mer passiv rolle overfor barnet, for eksempel ved at dere sitter i ro på ett sted på gulvet. Kontaktpersonen derimot må innta en mer og mer aktiv rolle og være tett på barnet i alle typer situasjoner. Dermed så vil det bli en gradvis prosess frem til at barnet selv kan være uten dere i barnehagen. Det er et viktig mål at barnet, eller at kontaktpersonen skal kunne fungere som en vikarierende trygg base og trygg havn for barnet ved slutten av tilvenningsdagene, noe som vil oppleves som godt og trygt for barnet. Under tilvenningsdagene så er det også viktig at dere foreldre og kontaktpersonene hver dag har en felles oppsummering av hvordan barnets tilvenningsprosess går, og om det er noe dere trenger å snakke mer sammen om. Ta opp alle spørsmål som dere lurer på. Forskninga fra Liten og Ny-prosjektet og andre studier har vist at de første ukene uten foreldre i barnehagen kan oppleves som ganske krevende for små barn, selv når foreldre har vært sammen med dem i flere dager. Vi ser at en del barn strever både med mat og søvn i noen uker, at mange er sliten og frustrert, og at det er noe de særlig tar ut hjem på ettermiddagen. Trolig er det sånn at barna slipper løs slitenheten sin hjem sammen med foreldrene der de føler seg tryggest. I denne perioden så trenger barna mye nærhet og samvær med dere foreldre. De har savnet dere, og det er hjemme sammen med dere at de kan senke skuldrene og slappe av. Det viser også forskning som vi har gjort på barns stressnivå. Hvis det er mulig, så vil det fungere godt for barna å ha korte dager i starten. Men i løpet av en måneds tid så synes det som om de aller fleste barna finner ut av det nye livet sitt og faller til ro i barnehagen. Et godt samarbeid mellom dere og de ansatte vil være til stor hjelp for barnet i denne prosessen, og derfor er det viktig med jevnlige samtaler om hvordan det går både hjem og i barnehagen, og samt hva barnet syns og trenger fra begge parter. Lykke til med en god tilvenning for det lille barnet deres.